FNs sikkerhetsråd, en innføring. Jeg vil i denne presentasjonen gi en rask innføring i FNs sikkerhetsråd. Det vil bli presentert hvem som sitter i rådet, rådets oppgaver, før vi til slutt ser litt nærmere på vetoretten. Landene som her presenteres er dagens medlemmer av sikkerhetsrådet. Fram til 1962 bestod rådet av 11 land valgt ut blant FNs medlemmer, men dette er nå utvidet til 15 medlemsland. Landene velges for 2 år av gangen av FNs generalforsamling. Norge var medlem av Sikkerhetsrådet i 2001 og 2002. Noen land blir derimot ikke valgt inn, men har en fast plass i rådet. Dette er de 5 landene som på presentasjonen er uthevet. Frankrike, USA, Kina, Russland og Storbritannia er de faste medlemmene, eller bedre kjent som supermaktene. Som FNs mektigste organ har Sikkerhetsrådet hovedansvaret for fred og sikkerhet i verden. De jobber med å finne fredelige løsninger, og i enhver tvist hvor et av FNs medlemsland føler seg truet, kan saken bringes inn for Sikkerhetsrådet. De bestemmer hvor fredsbevarende styrker fra medlemslandene skal benyttes, og er det eneste FN-organet som kan benytte seg av militærmakt hvis dette skulle bli nødvendig. På bildet ser vi den norske generalmajoren Kristin Lund. Hun er sjef for UNFISYP, de fredsbevarende styrkene på Kypros, som ivaretar freden mellom den greske og den tyrkiske delen av øya. Når Sikkerhetsrådet skal stemme over et rent prosedyrespørsmål, må minst 9 av medlemslandene være for forslaget. I tillegg kan ikke et av de faste medlemslandene stemme imot forslaget. De benytter seg da av den såkalte vetoretten. Benyttes denne, kan ikke Sikkerhetsrådet ikke få gjennomføre forslaget sitt. Et nylig eksempel er Syria-konflikten. Russland og Kina låner veto mot FNs resolusjoner 3 ganger på 9 måneder. Dette gjorde at FN slet med å få til sitt arbeid i landet. På bakgrunn av dette eksempelet vil jeg derfor stille spørsmålet: hva slags verdi har vetoretten i dag? Supermaktene vil uansett kunne stoppe gjennomføringen av en resolusjon hvis de ikke ønsker den gjennomført. Er det derfor på tide å vurdere om noen land skal ha større makt enn andre i Sikkerhetsrådet? Til slutt vil jeg takke for at du tok deg tid til å høre på presentasjonen min. Jeg håper at du har lært noe. Kilder er angitt på neste lysbilde.